Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Oh yeah. Ja, som dere ser, så ser det litt blå ut. Det er grunnen jeg har kjøpt meg nye lys på IKEA. Sånn er det lys som står akkurat over her. Som skal prøve at det skal bli litt sånn, på en måte, lys mot meg. Som en softbox, men nei, det ble det ikke. Uansett, litt kul kan det jo være, så, men jeg kan vise dere litt her, hvis jeg prøver. Her, ja. Så kan det bli en sånn her, Lusa, og så kan det bli kul. Blått, og så kan det bli gul. Nei, for forsker. Ok, vi bare har det sånn her. Ja, uansett, jeg kommer til å begynne å filme litt sånn her. Skal jeg på en strand, eller i en vannpark, eller i noe badeland, eller noe sånt. Så kommer jeg til å filme GoPro, men hvis det er lov å filme, men det er mange badeland som jeg ikke er lov å filme i. Men akkurat nå så filmer jeg med telefonen. Jeg skal begynne å bruke GoPro enda. Jeg vet ikke hvorfor jeg har begynt med det før. Men også brukte jeg den her litt før. Å, se, her har vi lysene forresten. Ser dere til? Her er vi. Ok. Her har jeg en sånn mic da, hvis dere hører her. Bare en sånn headset mic for å få litt bedre lyd. Men den del 2-en der av den vloggen, den ble ganske dårlig. Bruna, det ble ikke så mye filming. Jeg var mest på badeland og sånn. Skulle tenke å filme GoPro, men selvfølgelig ingen badeland er lov å filme i bunnet til andre mennesker der. Men så jeg prøvde å filme, men det gikk ikke, og jeg ble sånn. Jeg jobber i drittsakkene som jobber der, men uansett, jeg fikk ikke filmet en skit, på grunn av alt ble dårlig og alt det der, og jeg var i Sverige, og jeg får ikke lagt ut noe der, på grunn av det er så dårlig nett, og ja. Jeg tok med et ice-nett, og det var jo i hvert fall dritdårlig. Men det var i hvert fall artig å være der. Vi får i sånne zipline langt opp i helsike lufta, og så det var jævlig høyt, og så jeg begynte nesten å skrive, det var så scary. Og så har vi vært i en klatreskog der det var sånn 10 meter over lufta, og der holdt jeg på å skrike, det var så scary. Altså, vi gikk på sånne løse planker. Vi skulle holde i sånne, vi var festet i et sånt høy, men jeg var uansett jævlig redd. Og så holdt jeg de her, så skulle man gå, og så de her tre stemmer man skulle gå på, de for og snurret rundt, så jeg datte jo fremover og bakover alt det der, så det var drit scary. Men først jeg klatret opp den lange stigen for å komme opp til det fortet der man skulle begynne å klatre. Da måtte jeg prøve meg på et sånne lite greier som var 3 meter. Ja. Det var faktisk greier. Ja, og så når jeg var ferdig med den liten 10 meter over lufta, så skulle man jo hoppe. Man skulle liksom passe seg i en klatre, og så hoppet man ned, og så for man ned ved sakte. Jeg fikk snøen, jeg måtte lukke igjen øynene, det var enda mer skrevet. Jeg skulle holdt oppe, og så hoppet jeg, og så for jeg ned i den stroppen, og så for jeg. Og så var vi nå i badeland, og sykt artig, det var sånn her wipeout der. Hvis dere har sett det programmet Wipeout,
der de fær overalt, og noen tullinger, ja, det var jo jeg. Det var i Sverige da, der vi var. Og så var det i et vann som heter Siljan, der var det sånne wipeout da, der var blåst opp madrasse, der var sånne tynn, som man skulle gå over, og så var det trampoline der ute på vannet, og så var det sklie, og så var det sånne klatrevegg, og det var dritartig også, men det var jo sykt kaldt. Og så var det sånne elv, så man hadde sånne gule ringer eller noe sånt, så skulle man liksom sette og holde seg sånn her, og så får man i en sånne elv som gikk sånn her, og det var sykt artig der. Men når jeg sipplet inn, jeg på pess i buksa, det var jo 20 meter over luften. 20 meter over luften, ja. 20 meter over bakken, og så når jeg så først, så tenkte jeg bare, ok, nå skal jeg greie det. Men jeg så masse folk som for i den sipplanen, men det var jo over bassenget, og der var jo jeg. Og, men det, nå må jeg fortelle dere noe. Jeg vil gjerne ta shoutout til Gamingboy, Petter Valjord Olsen. Jeg utfordret deg i å ta backflip fra 3 meter. Ja, det gjorde jeg. Men jeg landet jo på magen da. Jeg er overrotert. Jeg tok dobbelt backflip og landet på magen. Det var jævlig vondt. Men uansett. Takk for nå. Og så skal jeg prøve å legge ut alle videoene fra ferien. Så, kjellabas.